I denne videoen skal jeg vise hvordan vi setter opp og hvordan vi utfører automatisk stikking til tunnel. Til et gitt pelnummer skal vi se på hvordan man kan stikke en fast høyde på hver sin side av tunnelveggen, en fast sideoffset fra senterlinjen i taket, og hvordan vi setter opp flere punkter med fast avstand samtidig gjennom tunnelbuen. Vi skal også se på hvordan man kan bruke tredjelinjer til å finne skjæringspunktet gjennom tunnelveggen automatisk. Det første vi skal se på er hvordan vi kan stikke en fast høyde på hver sin side av tunnelveggen. Det aller første vi må gjøre er å definere dette i Trimble Access. Jeg trykker på menyknappen, definer, editer, sett ut posisjoner og legg til. Dersom jeg beholder start- og sluttstasjon som spørsmålstegn, så tillater vi at vi kan bruke hele tunnelen. Metoden vi skal bruke her er horisontal. I dette eksempelet så setter jeg vertikal høydeoffset på hver sin side 1 meter. Først på venstre siden, og 1 meter på høyre siden. Lukk, aksepter, lagre. For å stikke ut dette trykker jeg på menyknappen, måling, sett ut. Og dette er en horisontal metode. Og i første eksempelet så starter vi å stikke ut pelnummer 3. 1 meter opp på pelnummer 3. Jeg starter på venstre siden. Da klikker jeg på denne streken som kom opp på venstre siden. Trykker jeg på auto, så får jeg opp å sette en posisjonstoleranse. Dersom det er veldig ruglete fjell, er det fint å sette denne litt høyt, kanskje 5-10 cm. Er det sprøytebetong eller en glatt tunnel slik som jeg har i eksempelet her, så er det fint å sette den ganske lavt. Så jeg setter her 1 cm. Aksepter. Totalstasjonen nå vil interpolere mot fjellveggen og markere med laserpeker. Jeg markerer med spray og trykker lagre. For å stikke på høyre siden, klikker jeg på den grønne streken på høyre siden. Auto. Totalstasjonen snur seg automatisk og interpolerer mot veggen for å finne pelnummer 3 1 meter over bakken. Jeg sprayer punktet mitt og lagrer. Neste steg er å stikke senterlinja i taket og 1 meter til siden på venstre og høyre side. Dette må jeg først definere. Da trykker jeg på menyknappen, definer, editer, sett ut posisjoner, og så sletter jeg disse fra i stad. Legg til. Nå skal jeg bruke vertikal metode. 0 i offset i toppen, så vil den stikke sentertopp, også i henhold til rotasjonen. Og så setter jeg faktisk 0,5 meter til høyre først, og 0,5 meter til venstre. Lukk, aksepter, lagre. For å stikke ut dette trykker jeg på menyknappen, måling, sett ut, aksepter, og dette er nå vertikal. Jeg tar her også pelnummer 3. Starter med å stikke ut senterlinjen. Da klikker jeg på senter i topp i tunnelprofilet. Auto. Og totalstasjonen interpolerer og søker til senterlinjen gjennom tunnelveggen. Spray punktet og lagre. Så en halvmeter til venstre. Spray punktet og lagre.
Og det samme på høyre siden. Lagre. Så skal vi se på hvordan vi kan sette et fast intervall gjennom hele tunnelbuen. Da trykker jeg på menyknappen, definer, editer, sett ut posisjoner, og så sletter vi nå disse vertikale. Og så skal vi nå legge til en flerradiell settpunkt, er metoden vi skal bruke. Og jeg setter en halv meter med da intervallet gjennom hele buen. Lagre, lukk, aksepter, lagre. Så trykker jeg på menyknappen, måling og sett ut. Dette er en radiell type. Og nå tar jeg et pelnummer 3,1. Da ser vi i tunnelprofilvisningen nå at vi har fått ganske mange punkter. For å markere alle disse samtidig, holder jeg inne på skjermen. Velg alle. Auto. Aksepter. Aksepter. Alle punktene mine er nå lagret og kan eksporteres for sluttdokumentasjon av utstikkingen. Det siste vi skal se på er hvordan vi kan bruke 3D-linjer til å interpolere gjennom tunnelveggen. Jeg starter med å markere linjene mine. Menyknappen, auto-utsett, borehull. Neste. Neste. Totalstasjonen begynner nå å interpolere gjennom veggen til alle punktene automatisk.